Det er en varm dag i juli, og tennisfeber i butikken til Dolly. Åh, for en kam! Og den kjempeserven! Ser du på tenniskampen? Tennis er ikke noe så kjedelig. Det er det ikke det. Det er flott, er det. Åh, det grønne gresset og jordbærne de spiser. Hei, Georg. Blir du med i parken og spiller fotball? Nei, dit går du ikke. Du kan heller gå og plukke jordbær for meg. Åh, mamma. Av sted med dere, alle tre. Hei, Bella. Æsj, jeg må ut og pelle jordbær, jeg. Åh, jordbær. Det er deilig. Jeg tror jeg vil lage en jordbærkake. Slik som vi lager i Italia. Jeg skal ha noe sukker, Dolly. Vær så god. Kom til kaféen min, så skal jeg vise deg hvordan man lager verdens beste jordbærkake. Ciao! Aha, Pontypandyposten. Så du fikk brevet mitt? Vel, jo, jeg syns dere skulle ta et bilde, ja. Nei, 25 år i brandvesen, min gode mann. Ikke 5. Jeg har plukket mer enn deg. Men jeg har plukket mer enn Georg. Du kommer til å få mageknip, Georg. Nei, det gjør jeg vel ikke. Den pakken ser spennende ut som. Hva tror du det er? Å nei, dette her må være en misforståelse. Det er jo brandsjef Steels medalje for lang og tro tjeneste. Vi får levere den tilbake. Han skal jo ikke motta den før i morgen bort på hovedkvarteret. Men det går greit. Vi skal jo likevel bort dit for å hente de nye brannslangene. Dere må ikke glemme at i morgen får jeg medaljen for 25 års tjeneste. Åh, gratulerer, sjef! Jeg håper at du en dag kan følge i mine fotspor, Elvis. Nå må vi gå, ellers kommer vi for sent i bussen. Jeg vil ikke ta bussen. Det er bare fordi du blir bilsyk, det. Nei, jeg vil mye heller drible litt. Det er min ball. Du får nok bruke beina. Flott. Hei på dere. For noen fine jordbær. Og nydelige. Dere har funnet den gamle brønnen, ser jeg. Den var en ønskebrønn da jeg var ung. Ønsket du å bli brandmann, onkel Sam? Ja, det kan du tro. Og det ble jeg. Så hvis dere kaster en mynt nedi og ønsker noe, så kunne det gå i oppfyllelse. Flott! Dette er alle tider sjanse. Jeg ønsker at jeg ble en popstjerne. Du må ikke si ønsket ditt høyt, Elvis. Feil igjen. Der kommer bussen. Vi må gå. Ha det, onkel Sam. De barna. Jeg er så dårlig. Nei! Det er ikke min ball engang. Jeg må forsøke å få tak i den. Når vi er fremme, tar jeg meg av brannslangene. Så kan du levere medaljen. Medaljen? Medaljen, ja. Akkurat jeg har den i... Jeg mener... Jeg har den ikke i lomma mi lenger. Nå har jeg den snart. Der. Mamma!
er lei for det med medaljen som... Vel, det er sånn som skjer, Elvis. Men problemet er, hvor får vi tak i en ny en til i morgen? Hva? Hva er det dere sier om medalje, brandmann Elvis? Nydelig! For noen fine jordbær dere har plukket. Har ikke kommet ennå? Nei, Dolly. Håper han har med seg fotballen. Men han når ikke barneprogrammet som han liker så godt. Det ligner ikke gullgutten min. Det må ha hendt noe. Vi skal nok hjelpe deg, Dolly. Vi kjører dit Sara og Jon sist så ham. Georg! Georg! Hvor er du? Vi kommer aldri til å finne sukkerklumpen min! Borte for alltid! Det var en engel som ropte! Han har kommet til himmelen! Yeah! Nei! Han har falt ned i brønnen! Hva kan det være nå, da, tro? Gutt falt ned i en brønn! Alle mann parat, sjef! Ja, da kjører vi! Sett i gang, karrer! Brannvesenet er kommet for å hjelpe deg, guttepass! Klar, bestigen! Alle mann klar! Han har sikkert brukket noe! Sonja, klar til å sende den ned. Ned med den! Ikke vær redd. Nå er jeg snart nede, Georg. Jeg er straks hos deg. Alt i orden, Georg? Jeg har bare vondt i foten. Sam har han nå, Dolly! Hold deg godt fast. Tusen takk, brandmann Sam. Ta imot John. Georg! La meg få klemme verdens modigste gutt! Mamma da! Vær mer forsiktig, herrete gutt. Unnskyld. Vel, når enden er god, er nesten allting godt. Jeg savner bare medaljen min. Mamma, jeg vant penger der nede. Bare se. Nei, nå gi jeg meg. Så det var der den havnet. Dette er ikke penger. Det er en medalje. Medalje, sa du? Det er jo medaljen min for lang og tro tjeneste. Godt gjort, Georg. Ingen årsak. Og her, skatten min. Her har jeg noe helt spesielt til gutter som har skadet foten sin. En ekte jordbærkake. Jordbær? Nei! Kjenner dere brandmann Sam? Ingen er så kjekk og stram. Sam han vinker og han ler. Ler til alle som han ser. Ja, alt det han kan, brandmann Sam.